Ja, da kan du ta oss og rekke ut armene. Ja, det er bra. Da kan vi komme tilbake mot båten, så går vi framfor. Ja, du kan prøve der, så ser vi. Du som noenlunde i midten av båten nå? Ja, nei, det ikke helt godt det der. Kan du prøve å gå litt lenger opp? Gå, ja. Men dette blir ikke godt, ja. Jo, men hvis hun sitter, altså hun vet at hun liker ham. Ja, vi kan ta og prøve det. Nei, det ikke helt bra. Litt lenger ut. Kanskje prøve å møte flere da? Hvis hun liksom klar for å date og klar for å finne seg noen, så kan hun bare prøve å date flere og kanskje få tanken om på noe annet i første omgang, og så plutselig så er det en med kanskje... Ja, der! Der! Ser det bra ut! Prøv der, stopp! Ok. Ja, og så må vi ha ut de der armene igjen. Ja, jeg kan ikke se det her. Kan du bare prøve å snurre i en runding? Ja, stå still der. Ja, det ser bra ut. Da kan vi ta det vestlige. Siste. Noe lengre? Ja, jeg tror du må bort, i hvert fall bort til de oljefatene der. Ok. Ja, prøv å strekke ut armene der og se. Nei, det er ikke helt bra. Kan du gå litt lenger sørover? Nei, nordover, mener jeg. Ja, vid den veien der båten ligger. Nei, motsatt. Nei, snu rundt. Den veien, ja. Gå den veien. Ja, der! Prøv der. Ok. Nei, det er ikke helt bra. Er det mulig at du kan komme deg på bøyen av den båten? Ja, kan prøve. Ja, prøv det. The next one is you. Jeg kommer meg ikke på. Kommer du ikke på? Er det trygt hvis du tar tak i rekkverket og prøver å heise det litt opp? Det er folk på båten, og han fyren sa han ikke helt visste om jeg kunne komme ombord. Ja, sånn korona-greier. Ja, men jeg tror vi må si oss fornøyd med det der. Det var veldig godt jobba. Takk skal du ha. Det er godt. Nei da. Yeah, we are adjusting the magnetic compass.